En dag, Tommy følte seg alene. Nesten alle lokomotivene hadde i arbeid, bortsett fra Tommy. Tommy følte seg super alene, fordi at han hadde ingen arbeid å gjøre. Plutselig kom Håvard inn på stasjonen. Å, hei Håvard, skal du ta noen ekspress I dag? Bare bortsett fra meg, for jeg bare gjør de dumme tingene, og ja, noe sånt. Men du sikkert ikke vet det ungdomlig. Vel, da jeg sikkert lykkelig, for at jeg hadde en gammel jernbane en gang, som var veldig grei mot meg. Og jeg husker den gamle jernbanen, den hadde min mølle, fullt av innsjøer, og selvfølgelig hadde han også mitt innsjøer opp med svingen også. Det var steinbrud der også, og det var mindre, sa Tommy til seg selv, mens han drømte seg bort. Mens på noen tider, Etter koronaen har vært her, så hadde jeg ikke tid til det etter liksom når koronaen har stengt. Pah! Korona. Jeg hater korona. Vet du hvor mange ganger sykdommer finnes, Elvi? Prøv å tenke på det før du begynner å snakke. Plutselig kom Thomas inn på perrongen. Hva skjer da, Tommy? Det noe galt? Vel, Thomas, jeg bare savner å jobbe igjen. Du vet, det kommer tider hvor... Skoler å åpne, og barn som inne på passasjervogner. Det ikke det samme. Vel, hvis du skal hjelpe meg, så kan du ta disse godstogene for meg. Jeg tenkte å ta det egentlig selv, men siden du så snill mot meg, så kan du få hjelpe meg. Det synes Tommy var en veldig god idé. Og lukte han også. Kom igjen, Tommy. La oss ta den siste sjansen før det skjer noen ulykker. Tommy koblet seg på godstogene og tøffet av sted. Uansett hvor han tøffer, skjer han Jan og andre venn hans. Korset Thomas og Håvard hadde rett, og sitt togskjønne kom til å legges ned. Hvor Thomas? Jeg dødsliten, sa Patrick. Og han ble svart, men gikk I overrasket med overraskelsen. Hvilken overraskelse? Før lokomotivføreren kunne si noe, kom Toby tøffende ned bortover langs veien. Her nye prosjektet. Tommy, hva gjør du her? Og beklager, Patrick, jeg visste ikke at du var opptatt. Jeg tenkte siden at dere var her, tenkte jeg kunne ta med en liten rundetur. Vel, hvis du så hjelpsom, så kan du ta denne her. Den full av skrape som jeg ikke bruker lenger. Og den ikke noe stress, den tar jeg enkelt. Tommy koblet seg på ungene. Og rygget mens Patrick kjørte inn på en sidespor. Tommy kjente at det var tungt til slutt. Godstoget begynte å bli vanskelig. Og så plutselig skjedde det problem. Tommy kjente noe som var ekkelt. Og så fra ned rett ned over bakken og rundt en sving. Se opp, Percy! Jeg mener Patrick, hvor godt sett han hjelper. Se opp! Han krasjet I bufferen. Hva I huleste? Og krasjet rett I en busk. Helt da han skjønte hvor han var. Hva I... Hvor jeg? Jeg kom så fort jeg kunne. Hvor dette? Patrick, dette mitt gamle hjem. Og se der. Det min gamle togstall. Jeg kan ikke tro det. Det så mange år siden jeg vært her, og så har jeg funnet det. Å, sørna, jeg skal være som sier. Nå, Tommy, jeg vil at du skal få god forklaring på dette. Beklager, sjef. Jeg hadde ingenting å gjøre, og jeg tenkte jeg skulle hjelpe til. Så, ja, det går fint, Tommy. Jeg forstår det. Uansett, du får bli her så lenge helt vil finne ut hva problemet Hva problemet sjef? Det jo bare min gamle hjem, selvfølgelig. Derfor har jeg tenkt å bygge det opp igjen, til at fastlandet og Thomas sin sinnsbor skal bli samarbeid igjen, som alltid som var før I tiden. Gratulerer, Tommy. Gratis, Tommy. Og tusen takk, sjef. Det hadde jeg ikke tro på, men tusen takk. Så Tommy hadde det fint, og nå kunne han jobbe som alt han gjorde før.
en gang i dag. Og uansett om Toby savner sin gamle venner, det fint nok at vi kan si snipp, snapp, snute, eventyret ute.